Kaffepraten I samarbeid med Snåsavann, Rein Natur og Øverbakken økologiske kaffebrenneri, spesialkaffe til folket. Ukas gjest I kaffepraten kommer fra Røros, hotellmann og stor kunstelsker, men også svært interessert I jakt og fiske. Rolf Eriksson. Rolf Eriksson, velkommen til kaffepraten her på Trønder TV. Tusen takk for at jeg fikk lov til å komme her. Du fra et sted som utrolig populært, ikke bare I Trøndelag, men I hele Norge, nemlig Røros. Jeg kommer fra Røros, født og oppvokst der. Ja, og du ble født inn I en hotellfamilie. Det gjorde jeg. Familien Eriksson har eid Bergstaden Hotel siden 1. januar I 1932, så... Det bakgrunnen for at vi vokste opp I den hotellbedriften. Hadde du egentlig noe valg, du? Kunne du ha blitt... jeg vet jo at du som ung gutt sysslet med tanken på kanskje å bli veterinær, men det hadde vel ikke tatt seg ut, holdt jeg på å si. Nei, jeg var veldig glad I dyr og dyreliv og natur, og hadde jo tenkt det, for at hotellet var ikke bare et hotell, det var masse dyr I hotellgården. Ja. Men faren min hadde for lenge før jeg hadde helt tatt tenkt ferdig hva jeg skulle bli, lagt løpet for meg, og det var ikke, jeg var ikke min 15 år da jeg måtte reise til Trondheim og inn på Britannia, hvor jeg gikk lærer, kokkelærer. Mm. Og etter Britannia, hva skjedde da? Da var jeg tilbake til hotellet, og så var det utdannelse, først handelsskole og sånne ting, og så var det kokkeskolen da. Og så var det hotellfagskolen på Sola I Stavanger. Ja. Og så når du da var ferdig der, så for du til sjøs? I 81 så ble fatterne veldig uvenner om både drift og en med andre. Og det gjorde at jeg reiste fra Røros da, og tok hyre på Kielferga. Du fant ikke noe som var mer naturlig for en fjellkar? Nei, men... Jeg måtte litt unna og pakket sammen sakene mine og dro til Oslo og gjennom en god venn, så fikk jeg hyre på Kielferga. Hva jobbet du som ombord som? Da jobbet jeg I baren på første klasse. Så jeg var servitør ute på jordet, da, som vi sa. Men du var jo der faktisk I opp til flere år. Vi ble jo fort venner igjen da, I familien, og etter 6 år så... Sier fatteren at nå må du faktisk komme hjem og hjelpe deg og drive bedriften her, for nå går det ikke så bra for oss. Så I 1986 så reiste jeg tilbake da. Men den oppveksten du hadde på Røros, den ga deg vel gode muligheter for å drive med friluftsliv og jakt og fisk og sånt som du veldig interessert I? Ja, det var jo fantastisk å vokse opp på det hotellet hvor vi hadde både hester og hunder og griser og høner faktisk I bakgården. Og vi hadde alltid minst 4 hunder som var jakthunder. Og faren min var like jaktgal som meg, så når det var jaktsesong så var vi på jakt bortimot hver dag. Ellers så gikk jeg en god del på ski med hundene mine. Men I dag så har jeg lagt skiturene på hylla, ja. Du, veldig mange av oss har jo en veldig sterk fascinasjon for Røros. Du som født der og bodd der mesteparten av livet. Har du den samme fascinasjonen? Ja, men jeg tror jeg går meg litt blind I alt det fine vi har på Røros. Jeg fullstendig klar over at det veldig hyggelig å komme dit, bare å gå I gata, det fascinerende. Vi har en utrolig natur. Vi har bygninger og et bergverksmiljø som ikke finnes maken til. Så kulissene, de ekte kulissene, dem finner du virkelig på Røros. Røros ingen godt nok bevisst hva Røros egentlig tror du? Veldig mange veldig flinke på det med å ta vare på kulturminnet. Og utvikle det og snakke gjevt om det og ta vare på det på sin måte. Men noen vel ikke så glad for at det så mye turister, men totalt sett så tror jeg at den enkelte Røros-ing veldig stolt av å komme nettopp fra Røros. Du driver jo også et bygningsfirma. Ja. Det går vel både I hytta og leiligheter, gjør det ikke det?
Ja, vi har bygd så langt cirka 140 enheter, og det leiligheter og det hytter da i nærområdet. I tillegg så har vi bygd 24 leiligheter på svensk side, og er i ferd med å starte opp igjen med ytterligere 36 nå på nyåret. Er det riktig at, eller oppfatter du det sånn, at det er ganske stor forskjell på hvem som er hytterere på Røros og hvem som er det på Oppdal? Ja, jeg tror nok at alpinfolket, de er på Oppdal. Ja. Røros har en annen fascinasjon, det å være i byen og oppleve den, og ikke minst det kulturlivet vi har. Faktisk så har vi kåret også i år som den fremste kulturkommunen i Norge. Mm. Og det er 8. året på rad. Tenk på at lille Røros skal klare å matche Oslo, Trondheim og andre steder som virkelig har mye kultur. Apropos kultur, og det er jo litt av grunnen til at du sitter her. Du har jo stor interesse for billedkunst. Det har jeg. Du har et galleri som du driver. Ja. Et galleri på lille Røros. Mm. Hvordan går det? Det er mange mandager, men vi får det til å gå rundt. Ja. Vi har sagt at vi skal yte best service i bransjen. Vi leverer landet rundt, og vi har en veldig stor portefølje av de mest kjente kunstnerne i Norge. Mm. Men samtidig er det viktig å ta vare på de som kommer, og de etablerte som ikke er fullt så kjent som Bleken og Gullvåg. Da. Men en ting er noe galleriet, men du har jo også satt i gang noe som er alldeles tullet egentlig, nemlig noe som heter Kunst på Bergstaden. Kan du fortelle oss litt hva det er? Ja, det er en kunstutstilling som bare i 6 dager i mars hvert år. Det begynte med et lite veddemål om at om det var mulig å få Harald Solbergs Natt Røros kirke til Røros. Mm. Det ble malt på Røros da i 1901-1904. Og da påstod den jeg vedda mot at det var helt umulig. Ja. Jeg sa at ingenting er umulig, vi må prøve. Og jeg klarte det, fikk det maleriet til Røros i 2012. Og lavde egentlig en veldig flott utstilling, om jeg må si det selv. Og fulgte opp året etterpå med Håkon Bleken og Edvard Munch på 150-årsjubileet for Edvard Munch, da han er født i 1863. Og i 2013 da, så var det et 150-årsjubileum, og da lagde vi en gedigen Munch-utstilling på Røros. Gedigen i den forstand at alle andre i Norge også hadde en markering av det jubileet. Så de fremste verkene hans var selvfølgelig opptatt. Men vi klarte å få tak i ett fra Jamaica, som vi måtte forsikre for 75 millioner. Og det ble sendt med båt fra Jamaica til Røros. Og ikke nok med det, så er det jo et bilde som heter Madonna da. Og det finnes det 7 stykker av i verden med en sånn original litografi. Da klarte vi å låne 4 av de 7. Og de hang på den samme veggen på Bergstaden Hotel i 2013, og det er vist ingen andre som har fått til. Hvordan klarer du å få tak i 4 Madonnaer da, som ble hengende på veggen på Røros? Det ene bildet var det en helt spesiell historie rundt da. For det var den kjente mestertyven Martin Pedersen, som stjal det fra en privat familie utenfor Tønsberg. Mm-hmm. Og regner med at kanskje mange har hørt om den sykkelturen når den forsvant fra en middag, og bildet ble borte i et nabohus. Etter hvert så havna det bildet hos Paul McCartney. De andre bildene han stjal, de har visst nok aldri kommet til rette siden. Men Paul McCartney, det er en fin fyr, så han visste at bildet var stjålet og leverte det tilbake til Haugar museum i Tønsberg, hvor vi fikk låne det. Så det bildet hadde en helt unik historie. De andre bildene er det jo privateide maleri, eller litografier, som vi har fått låne av private. Da. Men du fortsetter jo med kunst på Bergstaden, og har ikke gitt det enda. Nei, jeg tenkte jeg skulle holde ut i hvert fall 2 år til. Vi er så heldige at vi har fått Håkon Gullvåg i år. Vi hadde Håkon Bleken tidligere, vi hadde Push Wagner, Harald Solberg nevnte jeg. Ari Behn var et kjempeartig innslag det ene året. Killy Olsen har vært der, Sverre Korn Bjertnes,
veldig, veldig mange, men samtidig så må jeg nevne det at vi har hatt en rød tråd i utstillingen, og det skal alltid være noe som har Røros-forbindelse. Mm. Så lokale kunstnere har vi fått lov til å stille ut, i tillegg til at vi har lagt et større og større arbeid for barn og unge hvert år. Da. Mm. For, ja, for det siste er jo et viktig poeng. Du gjør ganske mye for at den oppvoksende slekt skal ha kunstinteresse. Ja, vi startet allerede et par måneder før utstillingen, som er i uke 11 i mars hvert år. Da. Så starter vi med undervisning av barn på skolen på Røros. Vi er jo 7 stykker i en venneforening som driver dere kunst i Bergstaden. Det er ikke bare meg. Og de andre gjør en fremragende jobb med å formidle kunstnernes hvordan de har malt og hva de har tenkt. Og det er en undervisning på lik linje med annet, og som blir veldig godt mottatt av skolebarn. Du, hva betyr billedkunst for deg? Nei, det er en interesse jeg fikk her da, for en god del år siden. Det var kanskje mora mi som inspirerte meg først. Og så synes jeg at det å dekorere med kunst, det gir noen ting, for at uansett så det bildet forteller deg noen ting, eller du kan lave en fortelling selv, du kan se noen ting som andre ikke ser. Det finnes ikke noe fasit i billedkunst. Og jeg traff jo veldig tidlig Håkon Bleken, som har stilt opp veldig sterkt for kunst i Bergstaden hvert eneste år. Vært inspirator, han har vært en samtalepartner. Han har bidratt på så veldig mange måter. Og det er klart at når du får det fine forholdet til han, så gir det deg inspirasjon til å fortsette. Mm. Har du noen yndlingskunstner som du har hengende på veggen? Jeg har mange på veggen, men jeg er veldig glad i Rolf Juel Gleditsch, da, som er en, vi kan godt kalle den fjellets maler. Han malte mye fra Røros, og det betyr at han har formidlet kulturhistorien til Røros. Da. Du kan se hvordan det var der når han var der og malte. Mm. Er det sånn at all kunst er kunst? Nei, mange ganger så kan man jo lure på det. Når man går i et museum og det er utstilt en urinal, og de kaller det kunst, så faller ikke det inn naturlig for meg å tenke på det som kunst. Men som sagt så er det jo ikke noe fasit på hva som er kunst. Altså, kunsteksperter, de strides jo om hva som er kunst og ikke dem også. Og jeg har i hvert fall ikke noe svar på det. Men vi to er vel enige om at grensen går like før den urinalen? Enig i det, ja. Hvorfor holder du på med det her? Nei, det, jeg synes det er interessant å vite mer om kunst, og jeg har truffet veldig mange av de kunstnerne som jeg nevnte. Fått et fint forhold til dem. Senest nå Vebjørn Sand, som var på Røros her og eksponere kunsten sin for et lydhørt publikum. Det er jo inspirerende å treffe de folkene der som har et talent som er langt utenpå det som vanlige folk har. Er Røros-ingen flink nok til å handle inn kunst, synes du? Vi trodde jo kanskje ikke at Røros-ingen ville handle så mye kunst av oss, men i fjor så var 40% av omsetningen vår Røros-ingen. Mm. Du har jo mange interesser, og en av dem har jo vært storviltjakt, eller jakt generelt da. Ja. I Norge så jakter du alt med horn på, ikke det så? Jeg er veldig glad i å jakte og fiske, og i hele tatt gå i naturen og være ute. Mm-hmm. Rypejakt og harejakt og revjakt, det har jeg vokst opp med. Ja. Skjøt min første hare når jeg var 11 år, og den gangen så var det ikke sånn som nå at jakt var kanskje et lite tabu. Ja, vil du si at jakt er tabu? Nei, jeg vil ikke si det. Men jeg tror at vi skal vokte oss vel for å ikke bruke opp naturen der hvor dyr og planter og naturen er. Vi tar for oss så mye nå at vi må snart begynne å si stopp på noen ting. For du er egentlig en reformert storviltjeger, du, som har begynt å få litt betenkeligheter over omfanget. Ja. Jeg har jo vært så heldig at jeg har vært med på ordentlig storviltjakt, både i Afrika og i Kanada. Mm.
Det har vært kjempestore opplevelser som jeg ikke ville vært foruten. Men jeg ikke helt sikker på om jeg hadde ville gjentatt dem i dag. Ja. Mer med et fotoapparat enn med et gevær, tror jeg. Mm. Men for eksempel i Norge så har vi jo en enorm elgbestand. Mm. Det er jo ikke noe farlig om man høster noe mer. Nei, det er veldig viktig at vi gjør, for elgbestanden og hjortebestanden de er så store nå at konsekvensene av at vi ikke drev med jakt, det ville være masse ulykker på veiene, og at dyrene ble syke fordi at det finnes ikke nok mat i naturen til dem. Mm. Men hva er det med jakta som fascinerer deg? Vennskapet med andre, planlegginga, det å gå ut i skogen og oppleve stillheten og lytte på lyder, lytte på det som du ikke hører. Og så kommer det ikke noe elg da hvis det er på elgejakt du er? Nei, heldigvis. Du kan ikke få skutt noe hver gang, for da ville det ikke være så spennende, synes jeg. Men du er ikke sånn da, hvis jeg forstår deg rett nå, da, at hvis du har suttet der i to dager og ikke fått noe, du går hjem den andre kvelden, så er ikke du deprimert altså? Nei, på ingen måte. Dessuten så er det jo et lite jaktlag, og vi koser oss godt med nydelig mat og mange gode historier. Og den der planleggingen, den jaktpraten, hvilket gevær skal du bruke i dag, hvilken kikkert har du. Det er mange gode skrøner rundt et jakttaffel. Mm. Veldig mye hygge. Når det gjelder fiske da, er det ferskvannsfisk du driver? Ja, rettfiske i fjellvann eller i elv, det synes jeg er veldig hyggelig. Mm. Men så har jeg jo liksom satt meg et mål om at jeg skulle gjerne ha en trofélaks, det vil si 1/10 kilo. Og nå har jeg nå prøvd i veldig, veldig mange år, men størsten er fortsatt bare på 9 kilo. Men, det er for dårlig. Det er litt for dårlig, altså. Ingen skal si at jeg ikke har prøvd, men fiskelykken har ikke vært så stor. Men er det de virkelig proffe, det bruker man flue da? Flue er jo en egen, nesten en idrett, da, ikke sant? Hvis du er ordentlig flink fluefisker, da er det imponerende å stå og se på. Mm. Gjør du det? Nei, kun med enhånds fluestang er ganske bra. Men tohånds er jeg ikke dreisen på, altså. Er det noen forskjell på det også, ja? Ja, det er en annen teknikk, da. Ja. Du sa det at du kanskje ikke var så begeistret for vinter lenger. Nei, jeg har blitt litt sånn frossen. Jeg synes at når den første snøen kommer i begynnelsen av oktober, og jeg vet at den ikke forsvinner før i mai begynner å lysne, da synes jeg at det blir lange vintre, og jeg er mer frossen nå enn jeg var før. Ja. Du har jo valgt rett til plassen da. Ja, jeg har gjort det. Jeg hadde ikke noe valg på det da. Nei. Men vi snakket jo om det litt her i sted, nemlig at Røros er faktisk større om sommeren enn om vinteren for folk flest. Og det er jo ikke så verst om sommeren der heller, da. Neida, sommeren på Rødstrand kan jo være veldig fin. Mm. Utnytte naturen, gå og fiske litt i de vannene og elvene rundt der, eller gå i fjellet, eller bare være i byen, kose seg. Mm. Rødstrand er en kjempefin plass å bo på, og det er faktisk ganske sentralt, tross alt. 2 timer til Trondheim, 1 time til Oslo med fly, eller 4-5 timer i bil. Mm. Hvem er den typiske turisten på Røros? Det er veldig mye trøndere der, da. Ja. Det er hyggelige folk, altså. Ja, absolutt. Det er veldig hyggelige folk. Det er rause folk, og det er folk som liker å prøve ting. Mm. De kommer gjerne på hotell og restaurant og i gatene og shoppe og kose seg når de er der. Har du noen erfaring med utenlandske turister av Røros? Ja, vi har jo mye tyske og hollandske og en god del svenske. Mm. Svenskene var jo mye mer før. Men nå er jo kursen på krona en dårlig i deres favør, da, og dermed så ser vi vel at svenske besøket er mindre. Du, med hensyn til det å drive, du har jo flere bevertningssteder, og du driver hotell. Hvordan er vi nordmenn som gjester på en restaurant? Nordmenn er verdens beste kunde. Han klager egentlig svært lite. Ja, men klager vi ikke litt for lite? Jo, egentlig så gjør vi det. Hvis at man klager og sier fra på en ordentlig måte, så tror jeg standarden heves over hele fjøla. Mm. Vi kunne godt ha vært litt flinkere til å si fra om det, men den der fornøydheten, det er ingen som slår nordmenn, vet du. I tillegg så er vi ganske raus da.
Det er ikke så veldig mange nasjoner som gir tips til servitører og kokker, men nordmenn gjør stort sett det. Er det lett, eller er det greit nok å få i dyktige fagfolk for næringen på Røros? Nei, det er en stor utfordring. Altså. Når vi finner flinke folk, så er det jo mest å gjøre i helgene. Og det er veldig vanskelig å si at du ikke kan ha et organisert fritid også. Og ofte så blir de beste kokkene våre hentet til Stavanger, Oslo og Trondheim. Så vi sliter litt med det. Betyr det at du må til utlandet og hente folk, eller? Ja, mer og mer folk kommer fra utlandet, men heldigvis ikke kokka og sånt ennå da. Jeg tror at en av løsningene er at vi må få mer utdannelse i skoleverket på mindre steder, sånn som Røros da. Nå er det jo sånn at visst nok taco, som da har inntrykk av alle nordmenn har hver fredag, minus meg, det er ikke noe gærlig med taco, men spiser ikke det så veldig ofte. Er vi litt for kjapt å ta opp i oss nye utenlandske retter i forhold til norsk tradisjonsmat? Det er klart at vi er det, men samtidig så må vi innse at det går an å fornye seg og prøve den kulturen som kommer fra andre land. Vi reiser jo mye mer. Men nå skal det sies til at Røros, det er jo et matsted i seg selv. Vi har noe som heter Rørosmat, som er en paraplyorganisasjon for små produsenter på Røros. Da. Og det har vært veldig viktig. Men hvis jeg nå setter meg bilen og tar med meg fruen og drar til Røros, kan jeg da for eksempel få tak i den maten som jeg husker mora mi lava, altså lammefrikassé, betasøp, skikkelig god saltlapskaus og sånne ting som ikke du får nå hos det? Det er dessverre ikke normalt at det står på menyen, nei. Jeg tror at mange yngre, de vet jo rett og slett ikke hva det her er for noen gang. Men som deg, jeg skulle ønske at det var sånn mat på flere av spisestedene. Men sånn som i Martnan da, så har vi jo et lokalt eller tradisjonelt bergmannsbord hvor vi presenterer sånne retter. Også i de andre restaurantene, det tror jeg alle på Røros prøver å gjøre i de sammenhengene når vi vet at det er fullt hus. Kan du forklare meg hvordan og hvorfor dere får til å ha alle disse store arrangementene på Røros? Ja, Røros er jo relativt lett å komme til, og reise det er jo viktig at ikke du kaster bort for mye tid. Men samtidig så er rammen rundt Røros fine. Når du kommer her så har du mange aktiviteter. Du har to store hoteller og noen mindre som utfyller hverandre på en veldig fin måte. Og til sammen så husker vi 600-700 mennesker. Det, og da har vi også en kongresshall som passer for det. Og så er jo den der berømte dugnadsånden på Røros, den er helt fantastisk. Lag og organisasjoner stiller opp på det meste og er med å skape Femundløpet, vinterfestspill i Bergstaden, fotballturneringer, håndball, mange, mange forskjellige ting. Rolf Eriksson, takk for at du deltok i kaffepraten her på Trønder TV. Tusen takk for at jeg fikk lov til å komme. Kaffepraten i samarbeid med Snåsavann, Rein Natur og Øverbakken økologiske kaffebrenneri, spesialkaffe til folket.